for soccer on high. Hei! Da det tid for safari på hyttetur, og vi har kommet til 16. desember i dag. I dag så tema Jesus kommer med redning. Det tema, og vi skal, ja, vi har laget litt sånn med ull. Vi har fått helt dilla på det, særlig pappa. Og ja, hva annet skjer? Vi skal kose oss litt ved peisen, og Arne skal si noe nå. Ja, da sier vi det sånn. Da må du følge med på safari på hyttetur. Det jo 16. desember, og nå vi på tide å få i havn julegavene. Det ikke kjempedårlig tid, men vi må jo snart... Au! Ah! det gjorde vondt. Men det vi holder på med er helt rått. Det det morsomste jeg har gjort på lenge. Og jeg har lært av deg, Josefine. Har du det? Hvor har du lært den, da? Jeg har lært på skolen. Er det det? Det gjør vondt. Ja, hvis du bommer. Ja, det gjorde jeg nå. Au. Fortell litt hva dette er. Det er nåltoving. Det er en fantastisk oppfinnelse. Den tror jeg kanskje ikke alle ser engang. Sånn. Ja. Og så har vi skumgummi. Ja, for det må vi nesten ha. Som underlag. I stedet for å få litt motstand. Ja, i stedet for hånda. Ja. Da får du sånn litt sånn sprett og sånn da. Og da tar du... Skal vi vise hvordan... Nå lager vi sauer. Ja. Og veldig mange tror de bare skal gjøre sånn, ikke sant? Bare gjøre sånn, og så... Nei, ja. Ikke sant? Men det er veldig... Det er lettere å brette den sammen, på en måte. Rulle den forsiktig sammen. Du ruller, altså. Ja, ruller og bretter. Rull. Sånn? Da ja. Får du litt finere form på den. Ja, og så... Og så... Stikker du. Så stikker du. Nei, da tar du... Jeg bare stikker litt sånn, og så former du på underveis der hvordan du har den. Jeg bare satt meg ned for å prøve det en gang her, og så, klarte jeg ikke å stoppe. Så lagde jeg sånn sau veldig fort. Men du behøver ikke bare lage sauer. Ja, men det... Nei, men jeg bare prøvde å si at jeg også kan få lov til å lage hjerte. Nei, hva er det du gjør for noe nå? Lager du et hjerte, for å se? Ja. Der er... Ja, men... Det gikk jo kjempefort, for du har jo akkurat begynt på det. Ja. Og det betyr at vi kanskje blir ferdig med julegavene. Men det vi også har begynt her, det å kjøpe en sånn ring, og det kan du få kjøpt i hobbybutikk, og lenke. Og så syr vi på her, og hva blir det da? Nøkkelring. Nei, men sauer trenger i hvert fall en hyrde, og trenger redning. Men du har laget en svart sau. En liten svart sau. Med... Oransje tår. Ja. Alle sauer er forskjellige. Ja. Og du har laget et hjerte fordi Gud elsker alle sammen. Veldig smart, altså. Ja. Men den nålen her får du kjøpt på hobbyforretning. Ull. Går du og klipper av de sauene man finner? Eller kjøper du i butikken den, ja. Vi sier at dette her tror jeg mange kommer til å bli glad for. Og så må dere ikke si at vi lager dette julegavet til noen vi kjenner. Og så tror jeg rett og slett vi skal høre om Arne har noe å si. Om dette her og at Gud, Jesus, kommer med redning. Ja, du ropte på meg, Arne. Nå jeg her. Du trengte hjelp til et eller annet, eller? Ja, bare hør på dette. Hør på. Her. Har du kjørt inn i et tre? Ring 483. Nei, det går ikke. Det helt gærent. Det helt likt. Hva du holdt på med? Hva du driver med? Jeg lager reklame. Reklame for hva da? For Gud. Trenger Gud reklame? Ja. Her. Ring 483 hvis du er i fare. Nei, det går ikke det heller.
Hvorfor gjør du dette her? Du har lært at hvis det er drann, ja, da må du ringe. Vi husker du nummeret? 110. Og politiet, husker du nummeret til politiet da? 112. Og hvis jeg er skikkelig syk og trenger hjelp med en gang, så må du ringe 113. Ja, men hva har dette med Gud å gjøre? Jo, hvis du... Han redder han også. Hvis du trenger hjelp av Gud, så kan du taste Gud inn på telefonen. Ja, en SMS. Kan ikke sende en melding når du trenger hjelp en gang. Nei, da må du ringe selvfølgelig. Ja, når du skriver Gud på telefonen, så må du trykke 483. Må du det? Ja, ja. Ikke sant? Så da kan du ringe 483 når du vil at Gud skal redde deg. Nei, altså, jeg tror ikke egentlig at... hva er det han redder oss fra, egentlig? Han redder oss fra alt, egentlig, som er ondt og dårlig og død. Og mennesker har gått seg vill, så redder han oss inn og finner oss igjen. Og når vi har funnet han, og han har funnet oss, så får vi være sammen og trygge og fine. Så, ja. Det er kjempefint, men jeg kan ikke bruke det i reklamen. Alt for langt. Du trenger ikke... heller å, behøver ikke å ringe til Gud heller. Du kan jo bare be. Ja, det var kjempefint! Ja. Trenger du Gud, så bare be! Ja. Ta telefonen og ring 483! Jeg er så heldig som kan sitte her med peisen hver eneste dag i desember. Adventskalenderen, og jeg koser meg, det vet du ikke. Hun koser deg hele tiden. Bare det er peis så koser hun seg. Ja, jeg gjør det. Det er litt stemning, sånn som du ønsker å få julestemning der, Margrethe. Dette her er stemning, ja. Og i dag så har vi holdt på mye med ull, eller jeg har ikke fått gjort så mye. Dere har jo sittet med disse nålene hele dag. Ja. Tema i dag, husker noen av dere det? Jesus kom med redning. Skal vi se. Enten en bibelfortelling eller et bibelvers. Ja. Og jeg tror kanskje jeg vet hvilket det er. Sauen som ble funnet, står det. Ja. De er sauen som ble funnet. Det kunne være en sånn sau. Er det noen som husker fortellingen? For nå skal vi prøve å gjenfortelle den, og så skal vi se Bibelen etterpå. Hvem vil fortelle i dag? Det var en gang en bonde som hadde 100 sauer. Mm, og så kom han bare til 99 når han telte. Og da ble han så redd. Og han lette og lette og lette. Mm. Og lette og lette og lette. Og så kom han til et fjell, og der hørte han sauebreking. Og så fant han sauen. I et tornegrøt. Og så tok han med en hjem. Slutt. Slutt. Nei, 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 ikke slutt. Så samlet han alle vennene sine, og naboene sine, og alle fra gata, overalt. Og så lagde stor fest på sauen. Det er helt riktig. Det er jo historien om at en som hadde 100 sauer, lar de 99 være igjen hjemme for å lete etter én. Hadde dere gjort det? Ja. Hvis vi hadde lagd 100 sånne ullsauer, ja. Og så hadde du mistet én. Hadde dere brydd deg om å finne den ene da? Nei. Det er litt sånn, skjønner du, fordi når vi mennesker tenker at vi har masse, for eksempel sauer eller ull, og så mister vi én, for da tenker vi at vi har jo så mange andre. Og så klemmer vi den ene. Det gjør ikke Gud. Han husker på den ene. Det er jo en sånn fortelling som forteller at han har så omsorg for oss. Elsker oss så høyt. At han vil gjøre alt for at vi skulle være nær han. Lete etter oss. Mm. Og han redder alle. Ja, og stor fest hver gang noen kommer tilbake. Hver gang noen blir kristen, så bare jubler han. Kommer tilbake. Hvor er den, står det, Helge? Den står jo flere steder, da.
Men vi kan jo slå opp i Matteus evangeliet kapittel 18. Sauen som gikk seg vill. Og... Mm-hmm. Der står det på slutten. Skulle han finne den, da gleder han seg mer over den ene enn over de 99 som ikke har gått seg vill. Slik vil heller ikke deres far i himmelen at en eneste av disse små skal gå tapt. Så han er mer glad for den ene han har funnet enn alle som er trygge. Sånn er Gud. Ja. Det er fantastisk. Du, jeg tenkte at vi skulle få noe å spise nå. Oppi der så har jeg noe som er deilig som du synes, eller alle synes vel dette er litt sånn advent og vinterstid. Vil du åpne deg med Grete, må du ta den fine boksen her til mormor og morfar. Gammel fin boks, der jeg har gjemt noe veldig godt oppi, så det stått og holdt seg kaldt. Nam, clementine. Ja, skal vi dele ut? Alle får lov å få en. En clementine til hver. Jeg har noen servietter også hvis dere trenger det. Vi skreller den. Da er vi snart ferdige her ved peisen. Dagens bibelfortelling, det var om sauen som ble... Gikk seg bort, eller ble funnet. Det er forskjellig. Og den står, vi må repetere det, den står i... Matteus 18, for eksempel. Matteus 18. Det er dagens fortelling som vi skal huske på og tenke over. Da er det tid for clementiner. Vi ses igjen. Takk for i dag, og ha det bra! Snart er han her.